Men det er jo snart advent, så vi må få litt grann julestemning her sånn. Kan du, Alexander, kan du bare begynne å spille noe sånn julemusikk på det der? Bra. Og så, Petter, kan ikke du bare si, kan du si noe på engelsk? Kan du si takk for i kveld? Kan du si takk for i kveld og ha en god adventstid på engelsk? Kan du si det i kameraet her? Thanks for tonight. And happy advent time. Jeg får så julestemning når du snakker engelsk, for du begynner for innmari om den der julekalender på TV 2. Greit, da kan du bare synge av, Alexander, så...